Du söker oss.
För nu är det min stamme, Herre. Min tack för varje lovpris, Herre. Tackar Jesus. Tack för allt du har gjort för mig. Din trofasthet, den är stor. Tack Jesus.
Snill og beholder den lovsangen mens jeg preker. Går det an? Ja. Klarer dere det samtidig? Ja. Trofasthet. Hellighet. Og det som er så herlig, fordi at samtidig her så fikk jeg liksom, plutselig så var det enda en som bare ble kjent på det. Så bare, jeg kom på det, og Gud var trofast, og dette. Hvis det er liksom på en måte flere som har kommet på flere ting, så vi har møte i morgen også, klokka 12. Og det er liksom, jeg kjenner at jeg må få levert det som Gud har plantet i hjertet mitt for denne kvelden. Og mange av dere er kanskje ikke møtevant heller, altså vi er sånn liksom, dette er jo bare å varme opp. Vi er jo vant til å ha møter i 2, 3 og 4 timer og litt til. Jeg kjenner jo, altså jeg skal være helt ærlig, jeg kjenner jo at jeg har vært på en del møter den siste. Det, jeg kjenner det. Men Gud er trofast på det også, rett og slett. Og jeg tenker altså, ja, det er jo lørdag kveld, da. Ja. Så jeg har lyst til å snakke om litt vin. Er det greit? Er det greit? Tenkte dere at vi kan jo skjenke litt. For dere som ikke på en måte kjenner til min bakgrunn, så har jeg brukt veldig mye tid på før jeg ble frelst, så har jeg mer eller mindre vokst opp under, ja, altså i hvert fall hjemmebrent lukt da. Kan man si det da, så er jeg litt forsiktig. Men jeg har vokst opp i det, både det ene og det andre, og i det hele tatt, og
er ikke ukjent med den delen av livet. Jeg levde ganske hardt en lang periode av livet mitt, og var ikke så redd for å prøve det meste heller. Men det er en del år siden, og nå er jeg en ny skapning i Kristus Jesus, og nå drikker jeg kun det han byr meg. Kun det han byr meg. Og det er, jeg kan være ganske grådig når han tilbyr sin himmelske vin. Da legger jeg meg under krana og tenker, ok, gi på. Men det er jo, det blir liksom litt annerledes, på en måte språkdrakt. Og for meg for eksempel, og sikkert for kanskje flere av dere som har vært på et liv, jeg synes det er fryktelig merkelig å være i kirka i det siste. Det er så mye snakk om sprit. Jeg synes det er sprit opp av spritene. Har du spritet, da har du med deg spritet. Jeg har sprit i romma. Det er bare det man snakker om det. Det eneste man snakker om i kirka nå er sprit omtrent, og Jesus er helt utelukket. Det er liksom bare, har du liksom. Og jeg kjenner det som det her at, ja, jeg synes det at, Vi kan begynne å snakke om Jesus igjen nå. Jeg synes det, vi løfter opp navnet hans, rett og slett. Jeg synes det er. Og så for deg da, som lurer på hvor vi skal den, så skal vi til Johannes evangelium kapittel 2. Og mens du leiter etter det, altså, det kan jo hende at du er den som leter han finner. Mens du leiter etter det, altså evangeliene, Johannes kapittel 2, så kan jeg fortelle deg at jeg er så heldig at jeg har mennesker rundt meg som er nysgjerrig på hva det står, og hva det virkelig står. Så egentlig det hele startet med det at jeg var på ett møte, og da var det en som kom bort til meg, og så stilte han meg et spørsmål. Og så begynte jeg å tenke, hva er det egentlig det står? Jeg har lest det så mange ganger. Det, hva står det egentlig? Og så gikk jeg tygde på det her, og vi drodlet på det, og vi var veldig skjønt enige om at dette var et interessant spørsmål. Du vet at man, som disippel, så er det ikke hvor mye du har pugga som avgjør hvor god disippel du er. Det er om du er god på å stille spørsmål, om du er interessert i svaret. Det er faktisk sånn han vurderte en disippel på Jesu tid. Og det er også sånn han faktisk, tror jeg, vurderer oss per dags dato. Og så kom jeg til Bodø. Jeg bare flødde på nesa. Kom jeg til Bodø, og så møter jeg da disse merente musikerne som vi har her, Lisbeth og Bjørn Hofstad. Jeg tar med meg dette spørsmålet. Da har vi da også vært og spist, vi har pratet og diverse sånne forskjellige. Jeg tar med meg dette spørsmålet som jeg da hadde fått fra før. Så jeg tar dette med meg, og vi surrer rundt på et kjøpesenter. Det er veldig fint når det regner. Og vi surrer rundt der da, og vi ser, og til slutt så klarer jeg ikke å holde meg selvfølgelig. Så jeg bråstopper og snur meg rundt og ser Lisbeth midt i øya og sier, du! Og så stiller jeg dette spørsmålet. Og jeg ser det gnistre til med en gang. Åh! Og dermed ble vi stående og prate. Og vet du, stakkars Bjørn Hofstad, han ble jo bare svett i øra, vet du, for vi bare... Ja, men, og så står det det, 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 og så... Ikke sant? Og så skulle vi egentlig bare plutselig stå et eller annet inne på Obst-butikken. Og vet du, vi kikket noe på det. Vi gjorde det, men så ble vi stående der. Ja, men hvis det er sånn, og hvis det er sånn, og så begynner vi å prate om Guds ord inne på denne butikken uten tanke på det at det kanskje noen trodde at vi skulle shoppe, eller hva som helst. Og jeg vet ikke hva folk tenkte i forhold til hva vi holdt på med, men vi var bare så oppslukt i hva sier ordet, hva sier Bibelen. Og det ble en sånn skikkelig artig greie for mitt vedkommende, at det var det vi holdt på med. Vi var liksom, altså som Guds folk så var vi interessert i å snakke om hva sier Guds ord om ting. Og derfor så har jeg sagt, lurer du på hva det spørsmålet er? Skal vi lese Bibel først? Ok. Kapittel 2 snakker om bryllup. Bryllup i Kana. Den tredje dagen var det bryllup i Kana i Galilea. Og Jesu mor var der. Og så Jesus og disiplene hans var innbudt til bryllupet. Da det ble mangel på vin, sa Jesu mor til ham, de har ikke vin.
Jesus sa til henne, kvinne, hva vil du meg? Min time er ennå ikke kommet. Hans mor sa til tjenerne, hva han sier til dere, det skal dere gjøre. Nå sto der etter jødenes renselsesskikk, 6 vannkar av stein, hver på 2 eller 3 anker. Og Jesus sa til dem, fyll karene med vann. Og de fylte dem til randen. Så sa han til dem, øs nå opp og bær det til kjøkkenmesteren. Og de bar det til ham. Kjøkkenmesteren smakte på vannet som var blitt til vin. Han visste ikke hvor den kom fra, men tjenerne visste det, de som hadde øst opp vannet. Kjøkkenmesteren kalte da på brudgommen og sa til ham, hver mann setter først den gode vinen fram, og når de har blitt drukne, da den ringere. Men du har gjemt den gode vinen til nå. Dette sitt første tegn gjorde Jesus i Kana i Galilea, og åpenbarte sin herlighet, og disiplene hans trodde på ham. Amen. Vil du nå vite hva spørsmålet er? Er du våken? Er du våken? Der! Jeg må liksom bare... Ok. Når ble vannet til vin? Mm-hmm. Når ble vannet til vin? Fordi at jeg selv har prekt om, det skal jeg ærlig innrømme, jeg har prekt om Guds overflodsvin. Jeg har prekt om dette her med hvordan disse karene har blitt fylt med vin. Men det er ikke det det står. Det er ikke det det står. Rett og slett. Det står ikke på den måten som vi gjerne tenker at det er. Fordi at vi skal rygge litt tilbake igjen her. For det første, at Jesus er da i et bryllup. Hvis du går enda litt lenger tilbake, så står det at det er på den tredje dag. Tredje dag. Har du hørt noe om det før? Ja. Den tredje dag. Det gjentas faktisk ganske ofte i Bibelen, noe med denne tredje dagen. Det er noe eget med denne tredje dagen. Så hvilken dag var det da? Hvilken dag var den tredje dagen? Den tredje dagen når? Hvor? I uka? I bryllupet. Er du sikker på det? I bryllupet, det er ikke det står? Nei. Tirsdag. Yes. Det som er at det gjør det i tidsregning, altså da begynner jo egentlig første dagen, er søndag, mandag, tirsdag. Jødene har bryllupene sine på tirsdager. De har det på tirsdager, og det er liksom bare så upraktisk, liksom. Men de har det faktisk på tirsdager, og grunnen til at de har det på tirsdager etter det lille jeg kan, er det at det på den tredje dagen, altså når Gud skapte, så på den tredje dagen så er det dobbelt velsignelse. Gud sier 2 ganger, det er godt. Mm-hmm. Så altså for deg som ikke skjønner et skvatt av det her, det er noe du kan ta en høneblund, jeg skal vekke deg etterpå. Det går fint. Men i hvert fall, her er det, det finnes mere, det er sånn, liksom, når du leser, så vi har så rett for å bare lese igjennom, og så har vi ikke fått med oss hva det står i det hele tatt. Så i hvert fall, så har vi kommet på det punktet. Men at dette er den tredje dagen, det er en tirsdag, det er tredje dagen i bryllupet, det er altså, eller, det, bryllupet er på denne tredje dagen, vi vet ikke om det har gått 3 dager, det må noen fortelle meg, for det har jeg ikke åpenbaring på. Men Jesus kommer da i dette bryllupet, og så oppstår da denne situasjonen. Og så kommer da Jesu mor til Jesus. Og sier til ham at dette er et kjempeproblem, nå må du gjøre sånn og sånn og sånn og sånn og sånn, gutten min. Gjør du det? Jeg sjekker noen andre, jeg har lest boka. Nei. Mammaen til Jesus, hun burde jo med stor rettighet, jeg som mamma, jeg har en liv som tennes at jeg gjerne kan ha litt av de mamma-genene mine, du skal begynne å oppdra alle rundt meg, og fortelle dem hva de skal gjøre. Men mammaen til Jesus kommer til Jesus og bare informerer, dette er problemet. Men hun begynner ikke å fortelle ham hva han skal gjøre.
Hun begynner ikke å instruere ham at det er med dette sånn og sånn. Nei, hun bare kommer med bønnebegjæret. Men dette er situasjonen. Her er det. Det er ikke en sånn her, Jesus, nå må du komme og ordne, nå må du ditt og datt. Det er ikke, hun beordrer ikke hverken sønnen sin eller Guds sønn, altså Jesus. Hun forteller ikke ham hva han skal gjøre og hvordan han skal løse det. Hun legger det i hans hender. Hun legger det i hans, hvordan han har tenkt å løse det. Men hun har en forventning til at han faktisk ønsker å løse denne situasjonen. Og det er noe med når vi kommer til Jesus med våre situasjoner, som kanskje kan være veldig dramatiske, så er det noe med det, hvordan kommer vi egentlig innenfor han, når vi legger frem der sånn, Jesus, nå skjønner du det, vet du, altså, når du ser, for eksempel, altså, lasiske, ja, jo, Jesus, nå skal du høre her, du vet at jeg, på mandag, så snublet jeg, og så forstod jeg foten, og du vet at den er blå der, og blå der, og sånn, og du vet at jeg egentlig, og blå, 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 og nå må du komme, og så må du legge hendene dine på, og så må du fikse, altså, står ikke i vår Bibel det at vi skal be sånn? Det gjør jo ikke det. Hvor har vi fått det fra? Jeg tror Maria visste hvordan hun skulle snakke med den der. Hun hadde kjent den i noen år. Hun visste hva Gud hadde sagt om ham. Så hun informerer ham om problemet. Og så venter hun ikke på at han skal fortelle eller gjøre noe som hun venter ikke. Hun bare snur seg rundt og sier til folket det han sier. Gjør det. Det han sier. Og der lurer jeg på noen ganger, hva har Jesus sagt til deg? Hva har Jesus sagt til deg i forhold til ting? Han har kanskje gitt deg løsningen, men du vil ikke ha den. Nei, kan ikke du bare komme og fikse da? Kanskje han sier let, søk meg, søk mitt åsyn, bruk tid i lønnkammeret. Nei, jeg har ikke lyst til det, kan ikke du bare fikse det da, Jesus? Kom igjen, liksom. Det er sånn, ja, vi vil ha sånn easy fix. Mens det er noe med det at vi må lytte inn til hva han sier, for han er løsningen, han har løsningen på alt, han vet, han er vår visdom, han er vår rådgiver, han er vår under, han er alt, han vet jo, kan vi stoppe opp og høre på ham liksom, det han sier, ikke det predikanten sier, eller en eller annen som driver og utgir seg for å være en eller annen sånn hellig vimsegreie, altså, profeter og alt dette, jeg elsker det, men slutt med å høre på Jesus da. Vet du, jeg har så fantasi, så profetiene. Har du sett de amerikanske? Ja. Med sånn svært telt. Ja. Du kommer liksom med håret tupert opp i en eller annen sånn der greie, og noen svære røde lepper. Og så, thus says the Lord. Men, Jesus. Jeg sier ikke at det ikke er profetiden. Jeg sier ikke det. Men innpakningen kan være interessant. Jeg glemmer hva de sier, jeg vet ikke. Gud, så jeg blir så fascinert. Nei, nå er det jeg også. Kjære Gud. Det er lørdag kveld. Jeg tror jeg har nippet litt på den vinen. Ok, skal vi se hvor var vi? Jo, det han sier, og det å høre hans stemme, er så viktig. Det er så viktig. Lytte til Jesus, det er det jeg på en måte prøvde å banke inn siden fredagen her, liksom. Det er Jesus vi skal høre på, det er han vi skal føle, det er han som er vår kilde, det er han som skal ha ære. Det er han og han og han og han. Vi får lov å være hans medarbeidere. Han har flyttet en, vi får lov å si, ok, bruk disse hendene, bruk disse føttene, men det er jo ikke vi, det er jo det han sier. Høy, og vi driver og flyr etter å
tilber den ene etter den andre. Altså, jeg kan bli ganske sliten av det her, liksom. Og så liksom, så skal liksom alle, hvis det skal prestere, og nei, jeg liker, nei, altså, måten hun synger på, jeg vet, jeg liker ikke sånn, jeg vil ikke, ha sånn, jeg vil heller ha litt mer sånn country-greier, jeg da, det bedre for meg, altså. Jeg kjenner liksom ikke, for at sist gang som jeg ble berørt av Gud, da var det litt mer sånn her country-greier, og det var da, for deg, Salvesen, altså, slutt! Salvelsen er hos Jesus Kristus! Men når du søker ham, så kan du få salvelse midt i en trekspeltone, altså. Mirakler kan skje. Kjære Jesus, nå er jeg ute og sykler, altså. Å, gure land. På dypt vann. Altså, er sånn bombfisk. Ok. Skjerpings. Hvor var jeg? Jo, det han sier. Det han sier. Altså, hele verden. Altså, den her er... Altså, vi må tillate oss å lære hans stemme å kjenne. Men jeg tror hele folket er vettaskremte. For hvis vi virkelig hadde hørt hva han sa, så måtte vi gjort det. Og det enda verre. Jeg er ikke sikker på om mange har lyst til å høre hans stemme, ja. Hvis du hadde hørt han snakke ordentlig fysisk til deg skikkelig sånn, så hadde du vært nødt til å gjøre det, vet du. Du hadde ikke noe unnskyldning av noe som helst der. Så jeg tror faktisk at vi er litt grann sånn redde for at tenk om han sier at vi må flytte til Grønland, liksom. Ja. Ja. Eller det er sånn, jeg bar ikke nordover. Ikke sant, ja. Men kanskje vi er litt redde for at, kanskje noen til og med er redde for at han skal korrigere oss. Altså, vi er redde. Vi har en feil gudsfrykt, kanskje. Og da, hvordan i all verdens navn, hvis noen sier det han sier deg, gjør det, og du ikke hører etter, du ikke tør å høre, fordi at du bør helst på å ha på TV-en og ha på et eller annet på podden, eller et eller annet podpad, ja, et eller annet. Ja, du vet, sånne greier i øra, eller hva. Så overalt, alle sitter med dem, er så redde for stillhet, og du er så redde for, tenk om Gud snakker. Vi må bare ha mest mulig støy, så ikke Gud kommer til. Ok, da er vi det. Det som så skjer er veldig spesielt, synes jeg da. Det er jo det at de eneste som er vittne nå, det er kjøkkenfolk. De får se det første miraklet. De som jobber på kjøkkenet. Halleluja for kokken. Det er bare helt nydelig. Altså, Jesus, han har bare noen disipler der, og antageligvis mora, jeg vet ikke helt, men det har jeg ikke fått med meg. Kanskje, ja, nei. Dette her skjer ikke sånn at det brudepar og alt mora. Åh, se, et mirakel. Det er ikke sånn at kjøkkenmesteren ser det heller. Han har ikke snøring på hva som foregår inne på det kjøkkenet. Pass deg for kjøkkenfolk, altså, for det kan plutselig bli ganske mye spennende ut av det. For det er jo grunnen til at Gud utvalgte den til å tjene ved bordene, vet du, skulle være full av ånd og kraft. Det er grunnen til det. Men i hvert fall, så han sier til dem, ikke sant, at de skal fylle disse karene, det er 6 stykker. Og etter hva jeg kunne forstå utifra hva jeg har kikket på, så er det, så skal det være egentlig, ifølge kjernbibelen i hvert fall, så er det 600 liter vann. 600 liter vann. Det er mye. Det er veldig mye. Det er noe å drukne i. Og jeg har liksom tenkt da, siden jeg er liksom litt sånn, jeg vil veldig gjerne ha litt ekstra mye av sånn helligåndsvin. Så jeg har liksom tenkt, kan jeg ikke bare stoppe huden ned i en sånn, har jeg tenkt, og bare drukne. Du må ikke lese om den, Anita, men jeg orker ikke, jeg klarer ikke. Men altså, noen ganger så får du lyst til å bare stappe huden. Du får jo bare liksom suge inn Guds kraft, for jeg klarer jo ikke det på noen annen måte, men vi kan jo ikke gjøre det. Men i hvert fall, dette her er jo renseseskar med vann, sant? Og det renseskar, de er til det. De er til det bruket.
Og jeg har hørt så mye sånne preter opp og ned om at det så mange liter vann, da, og det tilsvarer hvor mange liter vann vi har i kroppen, og masse ut og inn og fram og tilbake, og utlegninger om disse her, og tallet 6, da, fordi at det for mennesker, og det bare voldsomt, da. Det står jo ikke i Bibelen, det. Det ikke det, men vi har så mye sånne deilige utlegninger om alt mulig rart som ikke står i Bibelen. Det står ikke det at det 6 mennesker, liksom. Dette bildet på mennesker, dette en lignelse, folkens. Det ikke det, det 6 renselseskar med vann. Og de blir fylt opp til randen. Og så sier da Jesus ganske klart og tydelig at du skal ta av det vannet som i den. Da det vann. Det? Er det enig? Da det vann. Ja, men Jesus har vel fingret det. Jesus har rørt med det. Nå det Jesus som sjefen, så han koordinerer alt det her. Så sier han, skjenk det opp og gi det til kjøkkenmesteren. Når ble vannet til vin? Kjøkkenmesteren mottar det. Og så... Han skal skjenke det opp til vin. Så smaker han. Så drikker han. Altså, mirakler skjer hos mottageren. Den som tar det imot. Mirakler skjer, altså som for eksempel, altså jeg bærer jo, ikke sant, jeg bærer jo Helligånd og alt dette her, altså hele Guds rike, alt dette her bærer jo jeg. Det gjør du jo det. Ikke sant? Og Gud gjør ikke forskjell på folk. Vi har Fader, Sønn og Helligånd på innsida. Vi har selveste, og Guds rike og alt sammen har vi på innsida. Og Jesus har sagt, når vi legger hendene på de syke, så skal det bli helbredet. Men du vet at det hos meg, altså jeg står her, så kommer opp, så det ikke, men hos mottageren, der det mirakler skjer, hos mottageren, den som faktisk trenger det. Så jeg må øse ut av det som han har gitt meg. Og så det hos deg mirakler skal skje. Jeg trenger ikke ditt mirakel. Du trenger ditt mirakel. Ja. Og det liksom i denne overføringen her, så skjer det. Og jeg tenker liksom, vi driver og tenker at det liksom 600 liter vin, og Gud en overflodsgud. Ja, han jo det. Og jeg har ingen anelse hvor mange ganger de var oppe i disse her karene og hentet. Men det noe med at det når det, altså vi må forstå det, at det liksom, det til mottageren. Det er ikke for at jeg skal inn, og jeg har liksom, nå vet jeg har 8 mirakler på innsida, noen som vil ha dem. Altså, det ikke sånn. Det vi må slutte å ha sånn mix-max, tryllekunstner, tullebar. Hva står det for noe? Det da han smakte på det, da smakte han at det var blitt til vin. Ikke sant? Det var der det var nødvendig at det manifesterte seg. Det jo allerede så var dette bestemt i himmelen. Det å dra det ut av det usynlige og inn i det synlige. Og så når man hanter på det, så blir det et faktum. Det han sier, gjør det. Det betyr ikke det at vi skal begynne å ha liksom 6 sånne bøtter rundt omkring her og begynne å skjenke og styre årene. Altså vi lager en sånn teologi ut av alt mulig rart som ikke hører hjemme noen plass. Og det jo så herlig da, ikke sant, at gjennom den biten her så har vi liksom tenkt, yes! Bryllup, og shohoi, og så har vi alle, og så herlig Jesus velsignet bryllup, og det gjør han. Han elsker bryllup. Han elsker dette med pakta mellom mann og kvinne, og at dette stadfestes og feires, og Jesus han velger å være til stede. Men det ligger mer her, folkens. Det ligger mer her. For gjennom hele skriftene, helt ifra tidlig i Mosebøkene, så snakker Gud bryllupsspråk. Når han snakker med sitt folk, han har et budskap om bryllupsfolk, fordi at han Kristus, og vi bruden. Det vi i noen sånne ting her, med at vi faktisk bruden, vi forlovet med Jesus Kristus. Det har foregått en del ting i det åndelige her, som kan bli liksom for høyteologisk for å skjønne, men vi vet at det skal være et bryllup som skal foregå. Vi trolovet med Kristus. Vi lovet bort. Og det ikke sånn, liksom, sånn som kan man si, altså da Bjørn og jeg forlovet oss, tenkte vi, altså vi hadde jo da var ikke vi frelst, så vi hadde jo ikke vett. Man har ikke vett da, man har ikke visdom, vet du. Kan det hende man litt heldig, men i hvert fall det må jo ha vært Gud som blandet seg inn siden jeg fikk en så flott kar. Men i hvert fall, så
Så når vi forlovet oss, da hadde vi vært sammen en stund. Husk at nå levde jo vi uten Guds visdom i livet. Så vi hadde jo da, vi på en måte, altså vi møttes, ja, vi møttes på en bar. Hvis du bor det, var den, den er dørt i rensing. Ekstra ille. Det var helt, vi møttes da. Ja, og det var ikke dansingen som imponerte meg, for å si det sånn. Men han var kjekt da. Så uansett, så vi ble jo da et par, og så gikk det en stund, og så ble jeg gravid, og så fant vi ut at, ja, nei, da bør vi kanskje bo sammen. Så vi fant ut at vi kunne gjøre det da. Og så, men vi, som sagt, vi hadde ikke Gud, vi skjønte ikke det at samboerskap ikke var en greie. Vi skjønte jo ikke det. Vi hadde jo ikke noe som helst av bakgrunnsgreier. Så vi tenkte, yes, dette går fint. Ja, helt topp. Men så gikk det en stund, og så var det noe med det at vi fant ut at dette her var jo egentlig ganske teit. Så vi tok det fornuften. Så jeg prøver å si at vi har fornuftsekteskap. Vi bare satt oss ned og fant ut at dette her, vi kan jo like gjerne ta til fornuften. Så det var liksom ikke noe fantastisk og stort over dette her. Vi bare tenkte, ja, da trer vi på oss noen ringer da. Så vi trer noen på oss noen ringer da, akkurat de vi hadde råd til. Det var jo så vidt det var. Og han greide å miste noen spileopphøggeren. Med en gang. Og da var det krammer igjen da. Ja. Du vet hvordan det er der. Ja. Så kan man si, så cirka et års tid etterpå der igjen, så gifta vi oss da. Fornuftsekteskap. Helt fantastisk. Og tredje på oss ringer det og greier. Og så gikk det noen dager, så mistet han den ringen. Men så fant han igjen den første forlovelsesringen. Så han tredde på seg den da. Så han var forlovet og jeg var gift. Så det var jo ganske greit. Men han var forlovet med meg da. Det var en fordel at det var meg liksom. Ja. Så i hvert fall, så dette gikk jo da vel en 20 år, og så har vi fått ordnet på det, så nå har vi like ringer da. Ja. Så inni dem så står det fortsatt din. Så da er vi liksom, nå har vi endelig fått ordnet opp i det. Men altså, vi gifta oss et år før jeg ble frelst, og så gikk det et år, og så ble han frelst. Men det var liksom annerledes, vi hadde liksom ikke, det var ikke noe sånn svære greier, vi tok ikke noe seriøst dette med den der forlovelsen og alt dette her. Men Gud, når vi er forlovet med Kristus, så er Gud veldig seriøs. Veldig seriøs. Og gjennom det, så er det derfor vi ser dette her bryllupsspråket. Det første Jesus går inn i er dette bryllupet, og her ligger det undertoner av bryllupsspråk mellom Kristus og bruden. Er du med? Går det bra nå? Jeg er ikke for langt ned på... Nei, nei, det er ikke så... Dere er så intelligente, vet du. Så jeg tenker, jeg må jo på en måte tenke, skal vi just... Vil vi gå djupere? Vi skal ikke gå så veldig da, men jeg... I hvert fall, jeg synes det er litt spennende å se på hva skriften sier om disse tingene. Fordi at utifra det jeg har studert, og jeg, altså dere må gjerne sjekke meg på det. Fordi at, kan man si, utifra det jeg har fått forståelse av, utifra da hvor jeg har gravd i de kirkene jeg har gravd og alt dette her, så gir jeg deg dette jeg nå kommer med, og så må du gjerne sjekke det. Det er alltid lov å sjekke hva en predikant sier, men jeg tror jeg er på ganske trygg grunn. På Jesu tid, så var bryllupet en stor greie. Når du var trolovet, forlovet, så var det en bindende kontrakt. Den het ketuba, og det var en bindende kontrakt som ble skrivet da imellom brud og brudgom mellom to parter, men det var også da skrivet altså, hvor også fedrene var involvert. Dette var en veldig viktig ting, og det var mye forskjellige greier der, altså sånne ting som for eksempel at når frieriet kom, så var det samtalen, og så måtte da bruden måtte si ja ved å ta en slurk av vin. Det var hennes måte å si ja på. Jeg skal ikke gå dit da, men i hvert fall så er det da en kontrakt som, altså de ble enige om hvordan man skulle gjøre, hvor mye som skulle betales i medgift og diverse ting. Altså det var flere punkter i denne, det er som en ekteskapskontrakt da, for å bruke ord fra vår. Men den ble skrivet under forlovelsen, det var ganske høytidlig, og fra det øyeblikket så var de regnet som gift. Vi ville bare sagt forlovet, men de var regnet som gift, men de var da trolovet eller forlovet. Og da, fra det øyeblikket, men de bodde ikke sammen. Hun var sammen med sine,
Og han var jo da, han gikk av sted for å gjøre stand et sted til henne. Han, det var vanlig at brudgommen tok bruden med hjem til sitt hus. Der hvor, og fikk da i denne generasjonsboligen, så ble det bygd på en ekstra, et ekstra rom som var da til han og bruden. Og den, det rommet der, det var ikke ferdig før far i huset ga beskjed om at nå er det bra nok, nå er det klart, nå kan du hente bruden din. Så bryllupsspråket og forlovelsesspråket i det her er det at jo, jeg drar av sted for å gjøre stand et sted til deg, og når det er ferdig så kommer jeg og henter deg. Høres det kjent ut? Merkelig, merkelig. I hvert fall, så gjennom denne her, så det er forskjellige punkter av dette her, så cirka da et år etterpå, det var sikkert ikke på dato, men i hvert fall når far sa det at nå er det klart, nå kan du hente bruden din, så står det noe med at da lyder et rop. Bruden, hun har gjort seg klar med sine brudepiker. Hun har reisekista seg klar, hun har klærne sine klare, hun har alt klart. Hun må våke, hun må ha lys på lampa, hun må ha olje på lampa sin, hun må alltid ha den og være klar. For hun vet ikke når brudgommen kommer. Og jomfruene også, hennes brudepiker, de må også være klare. For de vet ikke når brudgommen kommer. Fordi at det var en skikk de hadde, at det var ikke alltid de gjorde det, men at det at bruden kom, at brudgommen kom midt på natta, sammen med sine brudesvenner, og hentet bruden. Rykket ut og bort. Midt på natta. Og dette er jo da, du kan på en måte gå på ancient Jewish wedding, og så kan du på en måte gå litt bakover og kikke i det her. Men det er veldig interessant å se dette som Jesus snakker om. Og så kom han gjerne da ridende, og liksom hører rop på natta, og da må hun være klar, og hun må ha lyset på, lampa på, alt må være klart, ikke sant? Og så kommer han og så bare tar henne med seg hjem. Og det er bare sånn nydelig. Og så kommer vi til dette med at bryllupet skjer. Så der er vi. Så nå er vi da tilbake i Kana, i bryllupet på den tredje dag, på en tirsdag, på et, i et bryllup som Jesus er i. Og dette bryllupet, det var jo ikke bare den ene dagen. Og så er de tomme for vin. Og det er sånn, ja, ja, så trist, da er alle tørste. Nei, det ligger mer i dette. Fordi at denne kontrakten som ble skrevet i forkant, den skal nå fullbyrdes. Og det som da skjer i denne festen, er det at gjennom festens forskjellige faser, så løftes det et velsignelsesbeger med vin. Hvor det tas opp punktene i kontrakten. Det er en bønn, og det er en velsignelse, og punktene i kontrakten som blir skrivet, det blir tatt opp. Nå går jeg dypt, er dere med? Ja. Kanskje ikke så dypt for dere, men ja. Og det er forskjellige skåler, forskjellige velsignelsesskåler, som hører til, akkurat sånn som i et sabbatsmåltid, i et påskemåltid, så er det forskjellige velsignelser. Det er disse som er viktige, disse skal være, og dette må fullføres. Problemet i dette bryllupet er, underveis i denne kontraktprosessen med disse velsignelsene, så går de tomme for vin. Så det er mer enn at folk er tørste. Det er mer enn at folk liksom skal bli surret i huet av litt vin. Det er mer av det. Dette er så alvorlig. Fordi at når de går tomme for vin, så kan ikke kontrakten fullføres og bryllupet annulleres. Det kan ikke fullføres. Det kan ikke... Altså, fordi at disse punktene må være med, disse velsignelsene, disse velsignelsesbønnene. Dette her er jo da, jeg vet ikke om det, de har ikke bryllupet på det viset nå, men på Jesu tid så er dette kjent bryllupsspråk. Og du vet at her ligger det en del sånne ting under med det at vi er Kristus og bruden. Dette her er med at det er visse ting som altså dette, hvis vi går tomme
for Hellig Ånd, for vin, for oss på en måte, hvis ikke vi ser til at vi gjør det han sier, og ser til at hans veier, hans vilje skjer, så det ting som drøyes ut og stoppes opp. Og Gud, han ønsker å velsigne det som han har planlagt på en helt spesiell måte. Hvis ikke det nok vin, så kan ikke hele, altså i dette bryllupet som vi snakker om som rent fysisk her, så stopper dette opp, og det vil være katastrofe for bruden, for brudgommen, for foreldrene, for fremtiden, for slekta, for alt. Så her det ikke bare snakk om liksom, om du skal ha hvitvin eller rødvin, og hvor mange flasker du skal ha, om du skal ha 600 liter, eller om du skal ha en slurk. Det er ikke det handler om. Det handler om det at Jesus Kristus, han har sånne dybder og sånne skjønnheter i det han forkynner. Det ligger alltid mer under når du begynner å lese Guds ord. Det er ikke snakk om at det skal ha en fyllefest med 600 liter vin. Det er ikke det det er snakk om i det hele tatt. Det er snakk om det at Gud vil alltid sørge for at mottageren har nok, hvis vi er villige til å ta imot, og villige til å drikke det, og villige til å bli, være der til slutt, og se til å ta til oss av det som han gir oss. Og når han kommer i en møte, og vi sier nei takk, nei takk, så er det alvorlig. Det er veldig alvorlig. Når vi sier at nei, Hellige Ånd, passer ikke bra. Ikke i dag. Nei. Kanskje du blir bedt for, og du kjenner at, oi, Hellige Ånd, det er ikke nok. Det å utelate, altså for Hellige Ånd er jo et bilde på også den himmelske vin, sant? Det at vi ikke tar imot det han byr oss. Og han sier det, så han sier at du skal fylle helt opp, men han sier også at du også må fylles helt opp. Bli fylt av ånden. Fylt er ikke bare litt at det kiler litt grann i høyre fot. Fylt er helt opp til ånden. Og at det faktisk flyter over. Du salver mitt hode med olje, mitt beger flytter over. Så det ligger masse inn i det her, som kanskje du har dette jeg lasset for lengst. Men Guds løsning til enhver tid for at hans vilje skal skje i andre menneskers liv og i ditt liv er, bli fylt av ånden. Alltid. Eneste løsningen. Hvis du er fylt med den hellige ånd, så klarer du ikke å kritisere folk. Helt umulig. Du klarer ikke. Hvis du er fylt av den hellige ånd, så klarer du ikke å være liksom stolt og egenrettferdig og sånt. For du er bare helt oppslukt i Jesus. Det er bare Jesus som er din fokus. Det er det kun han. Det er ikke sånn, nei, jeg kan ikke være så liten, jeg er så dårlig, jeg er helt ubrukelig. Altså, de sa når på pinsefestens dag, så sa de det når disse folket, da ble de fylt med den hellige ånd. Ikke sant? Det var ikke fire drøpp på huet, liksom. Nei. Det var totalt nedsenket i den hellige ånd, innerst og ytterst, øverst. De var helt fulle av den hellige ånd. Da så folk at det, ja, men de er jo drukne, sa de. Det høres jo så fint ut. Det høres mye finere ut når du sier drukne, når du sier dritings. Altså, de var jo det. De var bare sånn, hvorfor sa de det? Jo, fordi det så sånn ut. Og hva skjer når du blir fylt med himmelsk vin? Den ekte, sanne, sterke, gode vin som er Guds kraft til hverdager, til alle slags dager. Vet du, du mister alle hemninger. Du bryr deg ikke noe om du synger falskt. Du bryr deg ikke noe om du blinger og plonger på en lang gitar helt feil. Du tror at du kan synge til og med. Det er helt utrolig hvor flink du er å synge når du har bare fått litt bitte grann innenbords. Det er helt fantastisk. Altså, du mister hemningene. Og jeg ser jo det på meg selv og på Guds folk, at vet du, vi har sluttet å drikke. Vi er så seriøse hele gjengen at det er jo helt skremmende. Det er jo helt skremmende. Guds løsning er til enhver tid å se til å bli fylt
av ånden. For da kan han drive oss, da kan han få fullført alle disse her velsignelsestingene som han trenger å få fullført. Da kan han få lov å drive oss. Vi holder jo igjen for vi sier, nei, det kan jeg ikke ha noe. Hør så artig det var. Ja. Mormoren min, hun hadde, altså mormoren min, altså bestefaren min, han heter Arne. Han er jo hjemme hos Herren nå. Men pappaen min heter også Arne. Så var de i selskap, og det, de var jo ikke kristne, så de var i selskap, og så sier han verten her, han sier at han skulle skjenke opp noen var likør eller noe sånt og greier. Og så var det sånn der, ja, skal du ha noe mer likør, eller jeg husker ikke hva det var for noe, uansett, skal du ha noe mer, Arne? Og da smeller det fra min mormor, nei takk, han skal ikke ha noe! Vi mente da for sin egen kar da. Og det er det med at vi nekter folk å ta imot det som blir servert. Også. Ikke bare la vi være å ta imot det Gud har selv. Vi vil ikke høre hva han sier. Vi ønsker ikke, vi bare sier la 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 la. Vi bare venter, vi sitter på dette venterommet og så venter på at noen skal si liksom, altså, ja, fru Hansen, vær så god. Men Gud har planlagt en så annerledes måte å vandre med han på. Være drevet av ånden. Antinok. Og det er liksom det at folk vil ikke det, fordi at da mister de kontroll. Men det er det Gud vil. At vi skal slutte å kontrollere ham. Og fortelle ham hva han kan og ikke kan gjøre. Og hvordan man skal gjøre det, på hvilken måte, og når, og timingen og alt mulig. Ja, jeg vil bli fylt med en helligånd, men jeg vil ikke bli det sånn. Jeg vil bli fylt med en helligånd, men det må skje akkurat hjemme under dyna, når alle har lagt seg. Jeg vil bli fylt med en helligånd, men jeg vil ikke ta det i tunger. Hvem ga deg rett å fortelle Gud hva han kan og ikke kan? Vi stopper det Gud gjør. Vi stopper prosessene. Ved at vi kanskje begrenser andre, eller begrenser oss selv, eller rett og slett begrenser Gud. Bryllup i Kana handler om mye, mye, mye mer, men det handler om at hele denne vandringen, vi er nå i forlovelsesperioden, vi er på vei inn i dette. Det er inn i dette med at vi faktisk skal forenes med Kristus, vi er bruden. Og gjennom det her så er hele tiden gjennomgangstonen blir fylt av ånden, blir fylt av ånden, blir fylt av ånden, blir fylt av ånden. Hele veien. Hele veien. Og du kommer ikke utenom. Da bare du hamner i disse rundkjøringene om igjen, om igjen, om igjen. Eneste måten er å bare la han få lov å overta og ha total kontroll. Total kontroll. Han deler ikke æra sin med noen, så det betyr at det er han som får æra. Og ikke du og jeg. Så du kan like gjerne bare gi opp. Og la han få lov å overta. Gi fra deg kontrollen. La han få lov til å fylle deg med det som du trenger. Det han sier deg, det er det som er viktig. Det er viktig. Alt dette her, uansett hva jeg, dette med, altså, hvor mange vin og glass og forlovelser og alt dette her, altså, det viktigste er at du lar han få lov å fylle deg med seg selv. Helt og holdent. Jeg elsker denne sangen «O Jesus, du som fyller alt i alle». Jeg elsker den sangen. Det er en av de sterkeste bønnene jeg noensinne har hørt ut av en tekst. Jeg husker at jeg pleide å synge den sangen igjen og igjen og igjen. Jeg visste ikke hvorfor jeg sang den. Jeg skjønte ikke hvorfor jeg sang den, men jeg sang den. Det var kanskje noe jeg ble bare drevet til å synge og synge og synge og synge og synge denne sangen. Altså når jeg var for meg selv, da sier jeg ikke noen sang. Jeg var veldig slapp helt av. Det skjer ikke. Men på privaten. Og Jesus, du som følger alt i alle. Fyll meg. Meg. Altså det er jo en sånn, ja, hvis ikke du kan teksten, så har jeg ikke tenkt å synge den for deg. Finn den i boka. Jeg sang den når ingen hørte på, med det nebbet jeg har. Og så svarte Gud. På en måte jeg ikke hadde tenkt.
på en måte jeg ikke hadde trodd. Langt utover hva jeg kunne forstå og ha vett til å be. Når han hørte ropet fra innsida, som hjorten skriker etter enda vekk. Og så svarte han så kraftig, og livet mitt ble massivt forandret. Nå er det litt tid siden, og jeg kjenner det at jeg har lyst til å stoppe huet i den gryta igjen. Jeg kjenner det at herligheten er ikke bare er ikke en eller annen som bare kan holde meg under til jeg slutter å sparke. Altså, et eller annet, altså, kan vi dø fra oss selv snart? Kan vi det? Kan vi la Gud drukne oss i seg selv? Så han får all makt. Ja, det er en annen preken. Jeg har snakket lenge. Jeg beklager hvis det ble langdrag og sånt forskjellig. Nei, jeg beklager egentlig ikke. Det er jo egentlig det. Det bare høres så fint ut og flott ut når jeg sier at jeg beklager. Så jeg tenkte kanskje dere som hadde litt velvillig for meg da når jeg først sier noe sånt. Men uansett hvordan vi vrir og vrenger på det, så handler det om å ta imot det Gud har. Det handler om å ta imot når han byr deg. Når han byr deg. Og når han står innenfor oss og byr og sier, hva vil du at jeg skal gjøre for deg? Så er det vi som skal være aktive på mottagersiden. Og når vi tar imot, da skjer miraklet. Det er hos oss som mottagere at miraklet skjer. Og da må Jesus hjelpe oss. For jeg vet ikke hvordan jeg skal klare å en måte åpne dette greiene her, men vi må bare si ja. Og være ventende og villige og motiverte på at, vet du hva, whatever you need, whatever, uansett. Ja. Guds plass på et amen. Jesus, du som fyller alltid alle, fyll oss. Takk Jesus at ikke du fyller på uvillige mennesker sånn til vanlig, men jeg ber her om at du hjelper oss til å legge ned vår egen vilje for å følge Bibelens eksempel på hvordan vi faktisk skal seire i ditt navn. Helligånd, du er Gud med oss. Du er Kristi ånd, du er Guds ånd, du er hellig, og du er mektig. Og du har allerede vist deg her denne helgen, mektig til stede. Og takk at du er her for hver og en som er villig til å feste blikket på deg. Tusen takk Jesus at vi kan våge å ta imot uten hindringer. Uten hindringer her. Jeg ber Jesus om at du gir ditt folk mot til å ta imot. Koste hva det koste vil. Jeg ber om at du lar din Hellige Ånd stryke vekk alt av frykt og alt av behov for å ha kontroll. At vi faktisk hører det du sier og gjør det du sier. Og tillater deg å få lov til å ta herredømme. Du har allerede kjøpt oss, vi er din eiendom. Jeg ber Jesus nå om at du kommer og bare inntar oss som din eiendom. Og at du kommer på tronen i hjertene våre, sånn som der hvor du hører hjemme. At det er du som bestemmer. Vi hjelper oss til å overlate vår vilje i din hand. Og så ber jeg om at du bare fyller oss, altså. Rett og slett, for det er det eneste jeg kan ikke skjønne. Det er ikke noe annet vi trenger. Enn at du lar oss få lov til å drikke oss utørste. Av deg. Så Hellige Ånd, du er så velkommen. Kom akkurat så som du vil. Gjør det du vil. Bryt ned våre murer og barrierer. Og bare
overtale oss med din skjønnhet og ditt nærvær. Ber om det. I Jesu navn. Amen. Dere som er hjemme, nå skrur jeg av, så får ikke dere lov å være med på festen. Vi må ha det moro, skal vi komme på møte.